Martin, da det klart. Nå jeg ferdig med å skifte. Martin! Martin! Skal du komme, eller hva? Det kjempekaldt ute, og det på tide å komme inn. Det blekmørt. Martin! Slutt å tulle, Martin! Martin! Slutt å tulle. Martin! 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 Sekken hans her. Så bra. Ja, bøkken her. Men Martin, Martin, hvor du? Hvor Martin? Ha? Hvem du? Hvem Hallo? Hvem du? Hvem du? Hei. Hei. Hvem jeg? Jeg en liten skogskanin, jeg. Skogskanin? Hva gjør du her? Ja. Hva jeg gjør her? Jeg hørte at du ropte til hjelp. Ja, ja. Min venn Martin er borte. Vi skulle skifte klær, og vi skulle sove ute i teltet. Men han var borte når jeg snudde meg. Oi, det hørtes ikke bra ut. Nei, kan du hjelpe meg å din finne? Din venn er borte. Ja, han er borte. Ja. Kan du men, hjelpe? Jeg har sett din venn da. Har du? Ja. Hei. Vent, hallo, hvor er han? Skal jeg rope på han? Ja. Ok, hei. Men du, jeg trodde egentlig også jeg var din venn, men tydeligvis er ikke jeg det. Jo. Ha det bra. Nei, hallo, vent da. Nei. Walid, hva det som skjer? Går det bra med deg? Ja. Hva det som skjer? Nå må du slappe av. Nå må du slappe av. Rode deg ned igjen. Ok? Morsin er borte. Morsin er borte? Vi skal skifte. Det hørtes litt rart ut. Han var borte. Snudde meg. Han var borte. Det går bra. Vi skal finne han igjen. Jeg har lært meg et lite triks. Skal jeg vise deg hva det er? Nå skal du få se. Må du lukke øynene? Lukk øynene. I det mørket her. Må lov meg å lukke øynene, Walid. Men det er mørkt. Du må passe på at han lukker øynene. Ok, trikset er som følger. Vi sier, man sier alltid, abra, kadabra, siuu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 u
snakke sammen alene. Da har jeg dere helt for meg selv. Ja, kanskje det er litt egoistisk. Jeg har kanskje litt dårlig samvittighet, men ja, vi får hente dem tilbake etterpå. I mellomtida så skal vi høre på en fantastisk fortelling. Er dere klare? Klar, ferdig, gå! I dag skal vi snakke om en gutt som heter Mosa. Han er som alle andre barn, men en ting han elsker å gjøre er å gå ut i norsk natur. Men en gang så fant han noe spesielt i skogen som gjorde han rasende. Og da bestemte han seg for å gjøre noe med det. Og han vil gjerne ha med deg på å gjøre akkurat det samme, så hør nøye etter så skal jeg fortelle deg det. Dette her er historien om Mosa og jorda og fem ting vi kan gjøre for å redde klimaet. Det var en gang en gutt som gikk på tur, og sammen med far gikk de alltid i vakker natur. Han tok alltid med seg sine leketøy, og han lekte med de nesten hele dag, for det var så gøy. Gutten het Mosa, og han løp mye, og av og til så satt han stille, men han klarte allikevel ikke å tie. Han likte hvordan det grønne gresset følte under hans bein, men av og til følte han kanskje en stein. Men i dag var bladene brune og lagt seg på bånd. Men med bladene så fant han jo masse søppel og sånn. En melkekartong og til og med en liten ballong. Mosa var sint og så på sin far. Se på dette her, her er det masse forsøpling. Nei, det er ingen god ting, sa far. Du vet det, Mosa, at en god muslim aldri skal rote og forurense natur. Ved å ikke kaste søppel mens vi går på skogstur. Ikke bare det, men Allah liker at muslimer er fine og rene. Fordi de har nemlig Allah å tjene. Paradiset er fylt med mennesker som Gud elsker. Det er derfor vi sier at Allah er så grei. Han sier jo i Koranen at han elsker enhver som liker å rense seg. Enda bedre er det når vi hjelper jorda med å holde seg ren. Da hjelper vi bien, bjørnen og frosken. Mosa ville høre mer om hva Koranen hadde fremlagt. Og far, hva mer har Allah sagt? Nå som far og Mosa var på søppeljakt, ble han fortalt om alt de kunne gjøre for å redde jorda fra å bli ødelagt. Nå skal du høre, Mosa. Det første vi kan gjøre er å være snille mot dyrene, fordi Koranen har et budskap, og det er at mennesker og dyr er en del av et fellesskap. Mosa plukker opp en kartong her og en plastbit der.
så kastet han søppel han fant i en søppelkasse ved noen trær. Og kjære far, fortell meg mer. Det andre vi kan gjøre er sånn som vi i Koranen kan lese. At vi skal spise og drikke og ikke sløse. For vi må tenke på de som er fattige og matløse. Vi kan ikke bare kaste mat som om de er meningsløse. Så sa far, en tredje ting som fører til endring er at jorda liker når vi lar bilen stå. Da tar vi jo beina fatt og begynner å gå. Hva er den fjerde tingen vi kan gjøre, kjære far? Vi vil jo at lufta på jorda skal være klar. Mosa, ser du alle disse fine trær? Det er alle de som tåler all slags vær. Det er også her vi får oksygen. Det er der du og jeg og alle puster. Far tok på stammen på et grønt tre. Vi skal la trærne være i fred. Det er mange som vil kutte dem, og da blir det et kjempeproblem. Mosa hoppet på en trestubbe og begynte å gruble. Allah har gitt oss en flott jordklode som gir oss mat og mange ting som er viktige og gode. Far hadde sagt at papir var laget av trær, og til og med våre klær som vi syr. De er laget med planter og pelsen til dyr. Når vi skal hjelpe jordkloden, kan vi også bruke den femte metoden. Far pekte på vann i en dam. Vannet var blå, og det svømte noen ender små. Det tar mye energi og vann å produsere alt som kjøpes. Derfor må vi spare på vann og lukke vannkran som ikke brukes. Nå skulle lille Mosa hjem. Han ville redde jorda ved å gjøre alle de fem. Så skulle Allah bli glad. Vil du bli med Mosa og gjøre som far sa? Så fikk du med deg alle de flotte tingene far sa til Mosa? Det er i hvert fall fem ting jeg skal gjøre for å redde jorda vår. Hjelp meg med å liste alle fem, ok? Så det første vi skal gjøre er at vi skal være stille mot dyrene. Vi skal ikke sløse mat. Og vi kan for eksempel sykle og gå i stedet for å ta bilen hele tiden. Og så skal vi ikke kutte og ødelegge trær. Så for eksempel hvis du går forbi trær, så skal du ikke ødelegge kvistene, for da dør jo kvistene. Og så skal vi lukke vannkranen som ikke brukes. Og det var alle fem. Den hellige profeten vår sa nemlig, bevar jorda fordi den er din mor. For du vet hva som menes med at den er vår mor. Din mor gir deg mat, og det gjør også naturen. Og din mor gir deg et sted å bo, og det gjør jo også jorda. Og hvis vi begynner å ødelegge ved å kaste søppel og kutte ned trær, så ødelegger vi jo det fine Gud har skapt. Og ikke bare det, da kan vi miste alle plantene, og så får vi ikke dyrene mat lenger. Og da mister vi jo dyrene, og da mister vi mat. Derfor skal vi gjøre sånn som far sa i historien. Så håper jeg at dere også kan hjelpe jorda, sånn som Mosa vil. Da ses vi neste gang. Ha det! Det var så spennende å høre på alle de fine rima, som handlet om å ta vare på natur og klima. Hva er det som er galt med mine ører? Hører dere det samme som jeg hører? Hjelp! Høyere! Hjelp! Det er jo Elit som skriker om hjelp. Skal vi hjelpe ham? Ja, vet dere hvorfor vi bør hjelpe ham? Fordi at det er viktig å hjelpe mennesker i islam. Nå skal vi hente han tilbake. Walid, er du klar til å komme tilbake? Ja! Ok, se nå, følg med nå. Det er slik vi gjør det. Så som sist gang, så starter vi alltid med Abra, kadabra, sim, salabim! Haha, der var den! Ja. Hvor har du vært? Jeg var på et... Se hvem som står opp fra sin lille lur. Det er ikke bare å prate om vind og vær og natur. Oi. Nå er jeg ikke bare sint, men jeg er så sur. Hvor har du gjort av min lille bror? Åh, den var fin. Fin, hvor er han? Du, la oss glemme litt om Mohsin akkurat nå. Og så kan ikke du heller fortelle oss hvor du har vært. Og hva du så, og eventuelt hva du tok med deg tilbake. Du, jeg så masse fine ting. Jeg så rare dyr. Wow. Og superhelter. Og så... Ja, og så så jeg... Oi, hva er dette her for noe? Den er min. Det er et kjede. Jeg tror det er et halskjede. Nei, Walid. Dette her, det er et bønneskjede. Man bruker det til å lovprise Gud. Hver eneste stein inni her, så lovpriser man Gud en gang for hver stein. Og vet du hva? Jeg tror søster Sahar kan vise oss hvordan vi lager et slikt
fint bønnekjede. Ja. Er dere klare? Ja, jeg er klar. Ok, la oss følge med. Yeah. Salam alaikum alle sammen. I dag er vi her med en ny aktivitet. Dagens aktivitet er dette, og det er en skilt som skal vise hvilke bønn vi er på. Er det Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib eller Isha? Bli med, så får dere se hvordan vi kommer til å utføre denne aktiviteten, og hva vi trenger for å sette i gang. Til denne aktiviteten trenger vi ark i forskjellige farger og størrelser. Vi trenger noe å skrive med, limstift, saks, stikkbinders og rulleøyne. Starter aller først med det største arket vi har. Nå er dette et A3-ark. Jeg bretter det og tegner en bue. Det har jeg allerede gjort. Sånn her. Jeg klipper den. Dette ser greit ut. Da kan jeg starte tegne på det arket vi har nå. Dele det opp etter de fem bønnene vi har. Så vi skal ha Fajr. Og Isha. Sånn. Dette ser bra ut. Det vi skal gjøre nå er å lage sånne forskjellige figurer som skal gi oss en pekepinn på hva slags bønn det er. Så i Fajr-bønnen så står sola opp, og da kan vi hente et gult papirstykke og tegne sol. Det har jeg allerede gjort her. Og så klippa det. Sånn. Denne her, hvis jeg klipper den to. Setter den sånn. Og klippet også sånne papirstrimler. Kan klippe litt mindre. Og lime dem på det arket. Dere ser her at på Fajr-tiden så har jeg klippet en halvsirkel som skal symbolisere at solen står opp. På Dhuhr så har jeg klippet ut noen papirbiter som skal symbolisere at solen har stått opp, og det er trær, det er fint vær. På Maghrib så har jeg klippet ut noen dadler, et glass med vann, bønneteppe og en hus eller en blokk som skal symbolisere at vi er hjemme, og vi skal åpne fasten med mat, og så vi skal be. Rundt Isha-tiden så har jeg klippet ut noen
figurer, en halvmåne og noen stjerner som jeg har tegnet noen ansiktsuttrykk på som skal vise at de sover, for å symbolisere at det er sent og på tide å legge seg. Og denne pilen her har jeg festet med stikkbinders, og for hver gang tiden endrer seg og det er på tide med en ny bønn, så snurrer jeg pilen. Sånn her. Dette er figurene jeg har tegnet. Jeg har tegnet pil, halvmåne, stjerner, gress og dadler. Jeg har også klippet dem. Denne pilen kan vi klippe litt kortere. Og disse rulleøynene kan vi lime her, for eksempel. Denne pilen kan vi feste med stikkbinders. Sånn først, sånn. Sånn. Følger dere disse stegene, så får dere et slikt skilt. Sånn skal bønneskiltet se ut. Men vet dere hva? Vi er ikke helt ferdige enda. Fordi i dag, i og med at det handler om bønn, så har vi to aktiviteter vi skal gjøre. Og den andre aktiviteten er dette bønneskjedet. Bli med, så får dere se hva dere trenger, og hvordan dere kan lage dere et sånt skjede. Ja, dere, og til denne aktiviteten her trenger vi perler i forskjellige størrelser, forskjellige former. Her har vi sånne runde, enkle perler, og her har vi litt mer sånn forskjellig. Og så trenger vi en snor og saks. Det vi kan starte med er å bare tre inn de perlene. I vår testbie så skal det være 34 perler og 33 perler og 33 perler. Så først skal vi tre 34 perler, 1, 2, 3, 4, 5, 6, videre til 34, og så kan vi ha en sånn perle som skal være mellom den ene raden med perler og den andre. Så 34 først, det kan vi gjøre nå. Når dere først har tredd inn 34 perler, så kan dere, kan late som jeg har gjort det nå, så kan dere velge perler i litt sånn annerledes farge, eller litt annerledes form. Få se, hvis jeg velger denne perlen her.
for eksempel. Trør den gjennom. Det skal være det skillet. Og så kan jeg tre inn 34 perler. Nei, 33 perler, mente jeg. Vi kan si at dette er 33 perler. Da gjør vi sånn en gang til. Så er det litt. Den vil ikke ut. Tar den av den. Sånn. Og helt mot slutten her, når vi har tredd inn 34, 33 og 33, så kan vi sette på en ekstra spesiell perle, en sånn her, for å markere at tesbihen er ferdig. Eller så kan vi lage en dusk. Det er helt opp til oss. Og sånn, dere, har vi laget vårt eget bønneskjede. Denne kan vi legge her. Og så må vi ikke glemme det første vi lagde. Denne aktiviteten her. Den kan vi henge opp her, for eksempel. Da er vi ferdige med dagens to aktiviteter. Håper dette var gøy for dere, og vi ses igjen på neste episode. Masalama! Yay! For en flott aktivitet! Bønn, ja! Det minnet du meg om. Jeg har jo ikke bedt enda. Vet dere hva bønn er? Kanskje jeg vet. Vi muslimer, vi ber fem bønner om dagen. Og hvorfor ber vi muslimer? Jo, det er ikke fordi Gud sier at nå må dere be. Nei, det er egentlig fordi vi trenger Gud. Fordi hva skjer når vi ber? Da snakker vi til Gud om våre problemer. For eksempel, kanskje du har en vanskelig matteprøve i morgen du trenger hjelp med. Eller kanskje noen hjemme er syke som du må be for. Eller at du er lei deg. Eller at fotballaget ditt har kamp i morgen og du ønsker å score mål. Det er jo så masse ting du kan be for. Derfor ber vi, fordi vi trenger Guds hjelp. Men, kan dere hjelpe meg med en ting? Kan dere be for meg sin? Vær så snill. Skal vi gjøre det sammen? Ok, på tre så sier jeg, ja, Allah, hjelp oss med å finne Mohsin. En, men dere må bli med. To, tre. Ja, Allah, hjelp oss med å finne Mohsin. Tusen takk. Da håper vi at vi finner Mohsin. Nå, kjære venner, så vi går over til et bidrag! Bismillahirrahmanirrahim. Inna atu inna kalkose. Wasallili rabbi kawanhar. Inna shaniaka wal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asar innil insana. Lafi huster. Illa lazina amanu wa amru salihati. Watwasaw bilhaqi. Watwasaw bilsabr. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi falfat. Baraituna sayakuluna fiddini lahi ahwaja. Wasabbi bihamdi rabbika wastafiru innahu kana tawwaba. Sadaqallahul azim. Ramzan er den 9. måneden islamsk kalender. Da drar Gud satt shaitan i et bur. Alle muslimer skal faste, gjøre namaz og lese Koran og være hyggelige og snille mot hverandre. Tusen takk for et skikkelig, skikkelig bra bidrag. Jeg vil at vi alle sammen skal lese en høy salawat for dette bidraget. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. I dag kommer jeg til å lese Suratul Zalzala. Jeg kommer til å lese høyt og sakte, slik at dere der hjemme kan prøve å lese sammen med meg. Vi begynner alltid med A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العلي العظيم. Tusen takk for at dere fulgte med i dag. Vi ses i neste episode. Da kommer vi til å møte noen kjempemorsomme folk. Ha det bra. Husk å abonnere på YouTube-kanalen vår. Vi ses!